Det er en stor glede å få lov til å gratulere Framnes med gjennomført revy. Det tror jeg kommer til å bli en revy som kommer til å bli godt likt. Nå er ikke dere på mitt nivå, men jeg håper det kan bli gjort en justering neste gang jeg kommer på besøk til Framnes, at jeg får lov til å prøve hovedrollen. Det hadde satt veldig pris på. Men først og fremst, gratulerer med gjennomført revy. Jeg håper den kommer til å bli veldig mye brukt. Gratulerer.